Halla, Mathias her. Så jeg fikk en forespørsel om å lage en video om ryggplager og ryggsmerter. Og dette er også en veldig vanlig ting som trenere og helsepersonell blir spurt om. Ryggplager er veldig vanlig, nesten alle opplever det en eller annen gang i løpet av livet. Og i forespørselen ble jeg spurt om da å lage en video med liksom øvelser som da fikser ryggen da, basically. Min første reaksjon var at nei, dette er ikke noe jeg kan snakke om på bare en kort film, og dette temaet er så sjukt komplisert. Kroppen er kompleks, ryggen er kompleks, så jeg kan på ingen måte bare lage en video med en garantert easy fix og si at liksom, disse øvelsene kommer til å hjelpe deg hvis du har ryggplager. Men så tenkte jeg at vel, da kan jeg i stedet heller lage en video og prøve å forklare litt hvorfor dette temaet er så komplisert. Jeg kan ikke gå gjennom alle mulige ryggdiagnoser nå, prolaps, skoliose og så videre, fordi det kan jeg ikke nok om, og da blir også videoen alt for lang. Så dette blir mer generelt da. Jeg skal også vise noen øvelser til slutten av denne videoen. Så hvis du synes dette er kjedelig, så kan du skippe rett dit. Men jeg synes alltid det er mer gunstig og hensiktsmessig at folk vet hvorfor de gjør det de gjør. Av hensyn til videolengden så valgte jeg å i stedet dele det opp, sånn at denne videoen her blir mest om årsaker og livsstil og forebyggende trening, mens øvelser for å dekomprimere og løsne opp i ryggen tar jeg da heller i neste video. Jeg må bare vise hele t-skjorta før dere feiltolker det som står på. Ryggplager er noe jeg selv har slitt med en del med jevne mellomrom, så dette er noe jeg skulle ønske selv at jeg visste mer om tidligere. Men det er altså ikke nødvendigvis en løsning som funker for alle. Jeg er ikke utdannet som fysioterapeut, osteopat, naprapat, kiropraktor eller noe sånt. Kroppslig så har jeg så langt bare PT-utdanning, så hvis du har noen plager du ikke blir kvitt, så bør du først og fremst oppsøke en fysioterapeut eller noe sånt, sånn at du får svar som er så spesifikke som mulige, rettet inn mot akkurat din situasjon. Kanskje jeg har noen tips du ikke har prøvd, kanskje denne videoen kan lære deg noe nytt, men YouTube-videoer bør uansett aldri være en erstatning for en-til-en behandling. Om ikke denne videoen gir deg noen konkrete svar, så kan den kanskje hjelpe deg å forstå litt hvorfor konkrete svar er så vanskelige på dette feltet. Og da kanskje gi deg en slags beroligende følelse av at du ikke er alene. Vi er alle litt forskrudde og kroppslig deformerte på hver vår måte. Det kan være ulike årsaker til akkurat dine plager, men den opprinnelige årsaken til hvorfor dette er så vanlig blant mennesker, går helt tilbake til da forfedrene våre bestemte seg for å gå oppreist på to bein. Så her kommer litt evolusjonshistorie. Dette er noe som fascinerer meg veldig, så jeg må få snakke litt om det, men jeg skal prøve å beherske meg litt og gi dere kortversjonen. So there you go. You're the retarded offspring of 5 monkeys having butt sex with a fish squirrel. Congratulations. Mennesker og sjimpanser var samme art for ca. 4 til 7 millioner år siden. Altså hadde vi felles forfedre som i løpet av den tida utviklet seg til flere forskjellige hominider og menneskearter, som det nå bare er en av, og til forskjellige sjimpanser og bonoboaper. Og denne arten var ikke helt liksom, men lignet mer på dagens sjimpanser enn på oss. Vi bevegde oss da på alle 4, men plutselig en dag var det noen av disse primatene som bestemte seg for at nei, nå er vi lei av å klatre i trær, nå bør vi heller bevege oss mer ut på slettelandskapet. Eller kanskje skjedde ikke dette plutselig, men heller gradvis, at det var noen grupper av denne arten som tørte å bevege seg lengre og lengre ut på slettene, eller at de ble tvunget til å gjøre det for å overleve, mens de gruppene som ikke gjorde dette, men ble igjen i trærne og fortsatte å utvikle seg der, de ble til det som vi i dag kaller sjimpanser og bonoboer, eller dvergskimpanser om du vil. I skogen kunne vi lettere gjemme oss i trærne og klatre for å holde utkikk etter rovdyr, mens ute på slettene så måtte vi passe litt bedre på. Så ved å reise oss opp på bakbeina så kunne vi se lengre og lettere holde utkikk. Dagens aper kan også reise seg opp og gå på bakbeina, men bare i begrenset perioder før de må ned på alle 4 igjen. Så siden vi gikk og sto lengre og lengre på bakbeina, så
utviklet vi oss da til å til slutt alltid gjøre dette. Det ga oss større og sterkere setemuskler enn andre primater, og derfor kan mange av oss lett bli litt rumpefikserte, fordi det er dette som er spesielt med oss mennesker og skiller oss fra andre primater. Når vi ser en bra rumpe, så tenker instinktene våre at dette er et bra valg av partner, fordi her er det gode forutsetninger for bevegelse og overlevelse. Å gå på 2 bein frigjorde hendene våre, så vi kunne begynne å lage redskaper og våpen. Og det gjorde det også mye lettere for oss å bære barna våre, sånn at de kunne være hjelpeløse lengre og ha en lengre barndom. Så hjernen vår fikk da mer tid til å utvikle seg, og dette er mye av grunnen til at vi er så smarte som vi er, kort fortalt. Så 2-beint gange ga oss absolutt fordeler. Selv om vi er langt fra det raskeste dyret i verden, så er vi faktisk det dyret i verden som har best utholdenhet, altså som kan løpe lengst. Ikke alle av oss, åpenbart, men hvis vi trener på det. Så når da rovdyra tok igjen og spiste de treigeste av oss, så klarte i hvert fall resten av flokken å komme seg langt unna. Å se hårløse aper viser veldig tydelig hvor like vi er anatomisk sett. Vi har de samme musklene, bare med litt andre størrelsesforhold. Og da er det også veldig lett å skjønne hvorfor sjimpanser er 5 ganger så sterke som oss, bortsett fra rumpa, og hvorfor gorillaer er 10 ganger så sterke som oss. Så aper hadde helt klart slått oss i de fleste styrkeløft og i sprint, mens vi hadde slått dem i maraton. Oppreist gange førte også til noen ulemper. Jeg ville ikke ha byttet bort intelligensen min og evnen til å løpe langt. Men tenk så kult det hadde vært å ha 4 hender da. Å kunne gripe med foten og henge opp ned og så videre. Den evnen skulle vi ikke ha mistet, ass. Men før jeg sporer av mer, så er jo den mer aktuelle ulempen som følte med dette, at det ga oss en mye større belastning på ryggraden. 4-beinte dyr har en mye rettere rygg, eller kanskje bare en jevn kurve sånn som dette, mens vi mennesker har en mer S-formet kurve i ryggen. Dette ble naturlig for oss, men problemene begynner fort å oppstå når vi beveger oss for lite, og denne kurven blir forsterket. Beinar her er ikke helt anatomisk eller fysiologisk korrekt. Han har litt for rett ryggrad, litt for bra holdning. Men i hvert fall da, så har vi 5 lumbale ryggvirvler her, som vi kaller korsryggen da, som krummer seg litt fremover sånn. Og så har vi 12 torakale virvler, som krummer seg andre veien igjen, og som ribbeina våre kommer ut fra. Og så har vi 7 cervikale virvler. Så nakken er også en del av ryggen, men den blir på en måte litt et tema for seg da. Og innimellom ryggvirvlene så sitter det nervetråder som sprer seg ut til hele kroppen. Og hvis ryggen blir komprimert på noen måte, så kan disse nervetrådene komme i klem og gi oss smerter. Eller i verste fall så kan disse trådene bli kuttet over, og da slutter vi å kunne føle og bevege musklene som de nervene styrer da. Men ikke la det skremme deg fra å bevege på ryggen, for det er nettopp det som er nøkkelen til en sunn og skadefri ryggrad. Forfedrene våre måtte bevege seg masse for å overleve, så ryggraden er designet for å bevege seg på mange forskjellige måter. Den samme kraften som trekker armen min ned når jeg slapper av sånn, trekker også på resten av kroppen hele tiden. Så alt vi gjør, alle stillinger, alle bevegelser, hvordan vi står, går, løper, sitter, leker, jobber, alt det påvirker kroppen vår. Og jo mer vekt vi bærer på, altså enten det er snakk om egen kroppsvekt, eller når vi bærer ytre ting, jo mer påvirker det kroppen. Derfor er vi cirka 1 centimeter lavere om kvelden enn om morgenen. Og derfor blir også mange av oss lavere med alderen når disse kreftene har dratt på oss lenge gjennom et langt liv. Stillesitting eller mye bæring og vektløfting, det komprimerer ryggen vår og øker da risken for ubehag, hvis vi da ikke også passer på å gjøre ting som da avlaster og dekomprimerer ryggen.
Så hvis du alltid bærer bagen din på samme skulder, eller du alltid utfører en oppgave med samme arm eller bein, eller påfører kroppen andre usymmetriske belastninger, så kan det gradvis påvirke kroppen over tid, uten at du merker det. Men så kan du da en dag plutselig få vondt ved at det blir akkurat litt for mye belastning. Mange som opplever smerter i ryggen kan fort bli litt redde for å bevege den for mye. Denne frykta kan også manifestere seg fysisk i musklene og gjøre oss mer stive og rigide, da, sånn at det blir en ond sirkel. Hvis du ikke bruker bevegeligheten du har, så vil du gradvis over tid miste den. Bare se hvor mjuke og bevegelige barn er, og dette henger jo sammen med hvor mye de leker og beveger seg. Så den stillesittende livsstilen mange av oss pådrar oss senere i livet, når vi begynner å ha hodet hengende fremover i timesvis, med nesa ned i en bok eller ned i en telefon, vi sklir rumpa fremover i sofaen, eller sittende med skuldra hengende fremover mot en PC-skjerm, da begynner S-kurven vår å bli forsterket, og da begynner fort problemene å komme. Og tilbake til rumpa, så er jo hovedjobben dens å rette ut hofta. Så når vi da sitter lenge av gangen med bøyde hofter, så får vi kortere og anspente hoftebøyere, og mer svake aperumper igjen. Noen kan bli litt for fokuserte på å alltid sitte rett. Det er bra å rette seg opp og trekke inn haka, trekke ned skulderbladene, løfte og åpne opp brystkassa og gi lungene bra plass til å utvide seg, og så videre. Men ingen av oss klarer å være helt rette hele tida. Så det viktigste er å passe på å bytte litt på hvordan du sitter, og ikke sitte i samme stilling over alt for lang tid. I det siste så har jeg selv for eksempel prøvd å bytte ut sofaen med en medisinball innimellom mens jeg ser på ting. Ikke gjennom en hel film, men så lenge jeg orker i hvert fall da. Og det er også lurt å huske på å reise seg opp og strekke litt på seg med jevne mellomrom. Eller å for eksempel gjøre ting som å løfte opp et bein fra bakken mens man venter på bussen og så videre. Det trenger ikke å ta masse tid, men prøv å snike inn litt balanse, kjernetrening eller pusteteknikker og avspenning i hverdagen. Og angående den frykta igjen, frykta for bevegelse eller smerte, så gjør dette feltet så sjukt vanskelig, for med mindre det er snakk om veldig store ryggskader, så er det faktisk ingen korrelasjon mellom opplevd grad av ryggsmerte og faktiske ryggproblemer. Du kan ha det helt jævlig og ha masse smerte, men at ryggproblemene dine er veldig små. Og motsatt, du kan ha det helt fint og omtrent ikke kjenne noen ting, men ha underliggende ryggproblemer for det. Jeg husker en gang jeg fikk så sjukt vondt i ryggen, sånn midt på, at veldig sånn ryglende følelse, så det kjentes omtrent som om ryggraden hadde brekt, eller at den satt liksom litt løst sammen. Men når jeg tok MR av ryggen, så de ingenting akkurat der. Så hjernen vår og resten av nervesystemet er noen syke greier. Vi kan faktisk gi oss selv mer smerte, eller til og med gjøre oss selv mer syke, ved at vi forteller oss selv at noe er galt. Men uansett, sjekk deg hvis du opplever store ubehag, men da kan kanskje dette være litt beroligende da, før du får svar, at selv om det kan være vondt og ubehagelig og plagsomt, så trenger det ikke nødvendigvis å være noe galt for det. Ryggraden er en komplisert struktur med mange forskjellige muskler som går på kryss og tvers, som jobber sammen for å bevege og stabilisere den. Og når vi utvikler kroppslige anspentheter eller svakheter noen steder, så må da andre muskler og andre steder ta over mer for å kompensere. Ubehag du føler et sted i kroppen kan skyldes at ting ikke er helt på plass helt andre steder i kroppen. Vi vil ha mobilitet og stabilitet, eller bevegelighet og styrke om du vil, i hele kroppen, men det er gunstig å ha mer av det ene eller det andre i forskjellige deler av kroppen. Der vi har ledd vi kan bevege i mange forskjellige retninger, så er vi mest designet for å ha mobilitet, mens der vi har ledd som vi primært bare kan
bøye og rette ut, sånn som albuer og knær. Der har vi mer designet for å ha stabilitet. Fra bakken og oppover da, så går disse litt sånn annethvert ledd. Mobilitet, stabilitet, mobilitet. Og når vi kommer til ryggen da, så er vi mest designet for å ha stabilitet i korsryggen. Den lille søyla her knytter alt dette til alt dette. Mens i midtre og øvre del av rygg er vi mer designet for mobilitet. Og så stabilitet igjen i nakken da. Vi vil ha begge deler hele veien, men ikke på bekostning av hovedjobben. Mange som opplever ubehag i korsryggen begynner da å strekke den, og det kan være lurt i noen tilfeller, men oftere er det mer gunstig å styrke korsryggen, kjernen, magen og setemusklene. Når folk da opplever smerter et sted i kroppen, så kan et tips da være å gå et trinn opp eller ned og se om det er noen forbedringspotensialer. Smerter i albuer eller knær kan ofte skyldes manglende mobilitet i et av de nærmeste kuleledda. Men la oss holde oss til ryggen nå, så kan jeg bruke meg selv som eksempel. For i årevis så kunne jeg med jevne mellomrom plutselig få vond og stiv rygg. Noen ganger treningsrelatert, og andre ganger ikke. Og at det da gradvis ga seg i løpet av noen dager, eller kanskje en uke. Det rare var at tilsynelatende virket som dette kunne komme hvor som helst i ryggen. Det kan fortsatt komme tilbake noen ganger, litt i nakken og øvre del av ryggen. Så jeg er ikke helt i mål enda. Men i midtre og nedre del av ryggen så virker det som jeg har blitt kvitt det. I en tidligere video på kanalen, den som heter treningsstrikker, minibands, kjerne- og magetrening, så snakker jeg litt om at jeg lenge ikke hadde riktig kjerneaktivering på plass. Jeg hadde feiltrent i mange år, så å fikse det var jo avgjørende. Der snakker jeg også om seteaktivering og hoftetrening. Det er ikke med i titelen, men det er det minibands er best på, så jeg følte at det dekket det litt. Så å få på magen og sete er absolutt ting å ha på plass, så sjekk ut den videoen. Men ryggplagene mine fortsatte, så jeg fikk etter hvert hjelp av en kollega til å åpne opp hoftene mine mer. Altså et trinn ned, ikke sant? Han lærte meg da blant annet å gjøre dype splittbøy for å løsne opp i hofta mi mer. Og siden da så har jeg ikke fått disse intense ryggsmertene lenger i midtre og nedre del av ryggen. Så denne øvelsen gjorde mye for meg. Og det geniale med den er at man får trent bevegelighet, styrke og balanse med bare én øvelse. Jeg har fortsatt ganske svai korsrygg, litt mer anterior bekkendreining, eller pelvic tilt, enn det som er gunstig. Så jeg kan fortsatt bli litt øm og komprimert i korsryggen, og burde trene litt mer kjerne, men det er fortsatt mye bedre enn det var da. Markløft og rygghev er øvelser for korsryggen som mange trenere sverger på at man må gjøre, mens andre trenere igjen sier at disse øvelsene er overflødige, fordi ryggstrekkerne uansett er aktive og blir trent i andre øvelser hvis vi klarer å skru på magen riktig. Hvis vi ikke klarer dette og gjør disse øvelsene, så er det stor sjanse for å overekstendere ryggen. Så pass på dette hvis du gjør dem, og at du stopper mens ryggen fortsatt er rett, i stedet for å gå inn i en svai. Om disse øvelsene er nødvendige eller ikke, det er jeg ikke helt sikker på. Personlig så har jeg gjort dem regelmessig i årevis, men jeg har gått litt bort fra dem en god stund nå for å fokusere mer på framsida, siden jeg har mer forbedringspotensiale der, og siden jeg har litt vel svai rygg. Det er også en veldig god idé å gjøre forskjellige unilaterale øvelser, altså øvelser hvor du trener en side av kroppen om gangen. Da er det mye lettere å avsløre kroppslige ubalanser. Når vi trener begge sidene samtidig, så kan vi kompensere ved å ta i mer med den sterkeste siden. De fleste er sterkere på en side, men sjekk om forskjellen er stor, og prøv å jevne ut dette.
Hvis forskjellen er mer enn en rep eller to, så er det lurt å ta en ekstra serie på den svakeste siden. Eller å for eksempel starte med den svakeste siden, og så stoppe på den sterkeste når du har kommet til like mange reps, sånn at du gir den svake siden din tid til å ta igjen den sterke. Og få noen til å se på eller å filme deg, sånn at du også får sjekka om det er stor forskjell på venstre og høyre side i bevegeligheten din, vinklene i ledda og så videre. Du kan også utfordre deg selv ved å gjøre varianter av øvelser som tvinger deg til å stå for mer av stabiliseringen selv, i stedet for apparater eller ytre ting som gjør dette for deg. Bevegelse generelt er som sagt det viktigste. Reis deg opp, gå turer, varier hva du driver med og hvordan du sitter. Jeg har holdt 6 timers kurs om kroppsholdning før, og styrkeøvelser for mage, sete, kjerne, rygg, skuldre, nakke. Alt dette kunne jo vært egne filmer hver for seg, og dette er også veldig sånn forebyggende langtidsløsninger da. De neste øvelsene jeg skal vise, de er derimot bedre på å avlaste og dekomprimere ryggen, så disse er veldig fine å gjøre på slutten av en treningsøkt, etter mye tung løfting, eller når som helst hvis du har lyst til å løsne opp litt.